Da skal vi se på 2,4, hvor vi da har ganske enkelt skal skrive opp løsningsmengden L. Vi har da gitt 5 forskjellige ligninger, så vi skal rett og slett trene på det her med den mengdebegrepet. Så hvis vi går i gang, så husker vi at L står for løsningsmengden, og vi skriver opp L er lik, og så disse klammetegnene som representerer en mengde. Mengden av alle løsninger. Hvis vi ser på ligningen her nå, x er lik y, så ser du at hvis x er lik 1 og y er lik 1, så er det en løsning. Sant? Hvis x er lik 3 og y er lik 2, da er det ikke en løsning. Sant? Så her, hele poenget her er at x-ene er lik. Vi kan jo starte med å skrive opp... Ja, skal ta... Tre, to, en. Da har vi kommet til oppgave 2,4, hvor oppgaven er at vi skal skrive opp løsningsmengden til 5 forskjellige ligninger. Vi starter med i. X lik y er også en type ligning hvor vi har uendelig mange løsninger. For eksempel, x kan være 1, og da må y være 1. X kan være 5, da må y være 5. Men hvis x er 3 og y er 2, da er det ikke løsning. Så her har vi uendelig mange. Da må vi gå til mengdenotasjon. Så vi skriver da løsningsmengden L er lik. Og så skriver vi opp disse klammetegnene. Så sier vi alle x, y-punkter som oppfyller, det er den streken der, x er lik y. Og nå kunne vi ha stoppet her, men vi kan beskrive den mengden her litt mer spesifikt. Vi kan for eksempel skrive, siden x må være lik y, så kan vi da skrive det inni disse parentesene her. Så kan vi da skrive x, for eksempel x, slik at x er med i alle forskjellige tall. Så legg merke til at disse to mengdene er like, men denne her sier noe mer. Den sier at både x-koordinaten og y-koordinaten må være like. Okay. Dette var for så vidt et svar vi hadde godkjent på denne oppgaven her. Så dette her er en liten notabene, at det går an å faktisk beskrive denne mengden her litt mer eksplisitt da. Så vi har kommet frem til y lik 2. L er da lik alle y-verdier, slik at y er lik 2. Men kan vi også skrive den her på en litt mer eksplisitt måte? Ja, det kan vi. Hvor mange løsninger har vi her? Hva må y være? Ja, eneste verdien y kan ha, det er 2. Så her kan vi faktisk skrive opp mengden eksplisitt. Dette er da mengden av tallet 2. Det er en mengde med ett element i. Da har vi følgende ligning, 2x lik y minus 1. Og igjen her så har vi uendelig mange løsninger. Dette her er en linje i planet, og vi må da ty til mengdenotasjon. Dette er da x, y som oppfyller 2x lik y minus 1. Sånn. Og denne her kan vi ikke forenkle så mye mer, så dette er da svaret.
y sjuende er lik 5. Så la oss skrive opp løsningsmengden. Det er da alle y, slik at y i sjuende er lik 5. Men sjuende kan vi ta sjuende kvadratrota da, ikke sant? N til kvadratrot, så det er sjuende kvadratrot. Husk at dette er da definisjonen av sjuende kvadratrot. Og det er bare ett tall som oppfyller denne ligningen her, nemlig sjuende kvadratrot av 5. Så dette her er kun ett punkt, og dette er da kvadratrota av, men med 7 her, så sjuende kvadratrota av tallet 5. Vi kan også bruke potens her, så vi kan også skrive dette her som 5 opphøyd i 1 sjuende del. Husk at denne potensen her er definert som sjuende kvadratrot av 5. Så vi godkjenner begge de to svarene her. Da har vi en ligning med 3 ukjente, og her har vi i hvert fall uendelig med løsninger. Så dette her er da alle punkter. Og hva er et løsningspunkt her? Jo, det er et punkt med x, y og z. Så vi har 3 variabler. Så dette her er altså alle x, y, z. Som oppfyller hva da? Jo, oppfyller ligningen. Z er lik x i annen pluss y pluss 3. Sånn. Og det er da svar på oppgave 2-4.